Stavanger, the most beautiful city in the world. Nå er det litt av et uvær Stavanger har hatt det siste døgnet. Eller skal vi si siste to døgnet, eller skal vi si siste to måneder, eller skal vi si siste året? Det er jo bare helt grusomt i Stavanger. Og bedre skal det ikke bli. Se her, det er ikke en eneste dag på dette langtidsvarslet hvor det ikke er markert minst litt regn. Da skal det være litt sol også, altså, men det er umulig å nyte sol når det regner. Varmen i Spania er for høy, og i Norge er han for låg. Det er vel det som jeg sier om den oversikten. Ha en riktig god lørdag og prøv å unngå å bli pisseblaude. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! For nå er dette ene brakt! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du slår meg ikke det! Du skal folk ut. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot.